Da har vi fått besøk av en fotograf som heter C.F. Wesenberg. Han skal snakke om sceneskrekk før konserten med Duetås kommer på. Så C.F. Wesenberg, hjertelig velkommen. Vi snakket om sceneskrekk, vi har sceneskrekk. Det var liksom ikke det som var poenget, så var det fint at det skulle lyse helt av, kanskje. Jeg har lært en ting av alle mine gode musikervenner, og det er at du skal kle deg sort. Så skal du holde deg langt unna det fæle lyset som er på scenen, for det er veldig farlig det lyset som er på scenen. Bare skru helt av alt lys. Når du kommer i det lyset her sånn, så er det veldig sånn... Når du kommer til instrumentet ditt, da kan du føle deg trygg. Ikke sant? Du kan liksom lene opp instrumentet til å være... Nå er det veldig mye lys her, altså. Du kan godt skru ned lyset litt mer, for det er egentlig litt sånn mye lys. For det er liksom noe når du... Du har sikkert sett på scenen når du kommer bort, så står det en mikrofon der, og så er det sånn... Hallo? Og så vil jeg gjerne... takke alle sammen. Ja. Eller den første personen vi møter om morgenen. Hvem er det? Nei, det er speil på veggen der. Gud, så stygg jeg er. Åh, så pen er det da. Men det er jo ikke speilet mitt. Det er jo dette her jeg sender til ut til resten av verden. Men fy faen altså, øynene mine er litt små, jeg har kvise her, og jeg ser panik ut. Det er bare helt for jævlig å stå og se seg selv i speil om morgenen når du er trøtt. Og når du står og snakker stygt til ditt eget speilbild om morgenen og studerer, så er det gjerne et sånt forferdelig ekkelt lys som treffer deg midt i peisen. Helt lyst av det ekle, stygge lyset. Fy så stygg jeg er! Så går vi bort på kaffebaren, og så skumper vi opp igjen. Pass deg, din jævel! Pass deg selv! Og så er det litt vått ute, og så trasker vi videre, så kommer vi på jobben. Fy faen, hva fælt det var kaldt ute, det var slappsett, og det var glatt. Det var ganske jævlig, og så sier alle de andre på jobben, jo, det er slappsett og glatt. Så får jeg et hylekor av... Rød lys, og står og blinker imot oss. Og så blir vi litt negative, og så er den jævla dagen ødelagt, og så kommer vi på konsert. Hvis jeg var musiker da, for eksempel. Så kommer jeg på konsert. Jeg skal holde konsert her. Nå er jeg ikke musiker, men jeg skulle alltid drømt om å kunne gå på scenen etter. De to som var på scenen i stad. Men de viktigste menneskene på konsert, hvem er det? Det er Markus og Stig Gunnar, som er bak der. Det er lydmannen og lysmannen. Og hvis du kommer med den holdningen, og litt for sent, fordi bussen er for sent, bussen har, eller bilen, eller hva det er der, du kommer til konsertlokalet, og ting er litt stresset, og så møter du de to viktigste menneskene du skal ha, som skal hjelpe deg den dagen til å holde en god konsert, og så er du litt sur. Det blir jo de sur også. Så kommer og digger ikke å gjøre noe god jobb for deg når du står der sånn, og for helvete får jeg det lyset midt i ansiktet, jeg liker det lyset. Det er litt fattig lyset, altså. Det er jo bare sånn der. Det lyset er egentlig fine, for det er litt bløtere. Nei, egentlig ikke noe fint, det er ferdig lyset også. Det er ganske ille å stå i dette lyset. Det er mye bedre å stå litt ut i mørket på siden der sånn. For normalt så står jeg her, og så har jeg bildene mine som står og går bak, og så kan jeg gjemme meg bak bildene mine, akkurat som en musiker kan gjemme seg bak. Instrumentet sitt. For der er det liksom litt trygt og godt å stå. Er ikke det rart? Så finnes det en annen måte å stå på morgenen på, det er å tørre da, og det har vi kanskje mye å lære av barna med, men å si hei! Ja, ja. Det kunne vært verre. Det er ikke så verst da, likevel. Det får gå. Du
unnskyld, men jeg har ikke meningen å dunke borti deg. Vi søkte av katten din utover deg, men du, det går helt fint. Det var min feil. Ja, men du, unnskyld, vi bare, ok. Da vi plutselig positive. Holdningen vår, den holdningen vi tar med oss fra speilet der, ut i verden der. Det ganske fortsatt som er verdt det. Nå ringer det til og med datteren min her som lurer på. Nei, jeg og Emmy sover over hos mamma hvis det går bra. Å, ja, vel, hun 15 år. Det der det lukter øl, da. Kanskje du rett og ta en liten sånn... Grunnen til at det ligger an, men det er godt at vi på en måte kan improvisere. Nå skal vi faktisk da gjøre noe morsomt her. Nå skal dere si nei, du får ikke drikke øl. Skal jeg ta en videofilm med dere? Skal jeg sende til datteren min på 15? Skal vi gjemme den? Nei, du kan ha øllivet, det greit, skal vi se. Men vi må bare gjøre det. Beklager, altså, det jeg skal se et øyeblikk. Vi må bare få opp lite øyeblikk bare her. Det så fin videokamera her, skal vi se. Da sier vi sånn, nå har jeg video, og så sier, når jeg sier ja, så sier jeg, ja, det var litt, ta litt mer lys i salen, bare sånn litt rann. Sånn, så sier du, nei, du får ikke øl, 1, 2, 3. Nei! Jeg må ha video på. Hun heter Ovidia. Nei, Ovidia, du får ikke drikke øl. Er det for langt? Nei, hun heter Ovidia, Hedda Marie Bystad. Ja, men det er det. Nei, Ovidia, dere får ikke drikke øl i kveld. 1, 2, 3, nå. Nei, Ovidia, dere får ikke drikke øl i kveld! Så pleier jeg å gjøre en liten ting som en liten sånn avslutning, og det jo det at for at jeg skal huske at dere har vært her, så må vi jo ta et bilde av alle som har vært her. Det som har lyst på, det noen som ikke, det som har sceneskrek her, og som ikke vil bli fotografert? Da kan jeg trekke sånn genser over hodet. Kan jeg få litt mer lys? Og det var mye lyst, men det går fint. Hvis dere som sitter der, setter dere inn i midten, for det kommer et band etterpå. De har også lyst på litt mer publikum, og det litt hyggeligere når folk sitter litt tett sammen, altså. Kom igjen! Vi kan godt steppe litt ned. Men alle sammen bare se på en gang, da. Takk på lysmannen og lysteknikeren, Markus og Stig Gunnar. Takk for at du kom opp foran deg. Jo da, jeg synes dere var fint. Uten dere så hadde det vært ganske kjedelig her. Jo da, kom igjen. Gi en liten applaus. Det jeg ikke skal demonstrere er hvilken makt du har når du har kamera bak hånden. For du kan gjøre ikke, du kan få på til valgliv. Ta hold rundt deg nå. Ok, kan alle sammen bak si bare mamma en gang da. 1, 2, 3. Mamma! Det er veldig bra. Kan alle reise opp og klappe litt for de to gutta? Reise opp.